De andre han snur, og så sender han tilbake igjen her. Her har vi en bedre terje ned i Tokyo på her. Gunnar, da kjørte de i banen, hva sier du? Jo, det var dressert og fint kjørt. Alle kjørte veldig fornuftig, så det så greit ut. Ja. Inge, hva sier du? Blir det noen løper på leierne med det første, så er det?
Ja, det var det litt stykket framfor noen da, men det var 2-3-3-åringer som ser veldig fint ut der. Og det var jo. Det er jo litt eldre som trenger litt tid, men det så man bra ut, altså. De tre trava fint alle, gjør de ikke det? Jo, det var alle trava bra. Ja. Alle trava. Så det er bare ikke gi opp? Nei, går ikke å gi opp. Nei. Samme om de er 3, 5, 7 eller gamle enn meg, det er bare å holde på, for er alle kunne trave, og da er det mest gjort. Ja, det høres bra ut. Stig Olvesnesen, ja, du har med den hest som er, den var 5 år, var det så? Ja. Ja, hva kan du si om denne? 5 år utstartet med her. Ja. Du er etter? Etter Sugarcane Volo. Ja. Og Lady Anne Trotter. Ja. Hva er grunnen til at jeg ikke har fått kommet til starten den? Vi har også en 2-åring, og da rammet oss sammen, så ble hun selt. Ja. Og så kjøpte hun tilbake igjen. Ja. Vi oppdretter på og ville prøve, så var hun ikke trenet noe mat. Nei. Så vi ville prøve å kjøre opp, og nå håper vi at hun greier å komme ut til start, ganske snart. Ja, det var, gikk jo fint i banen, gjorde det ikke det? Jo, vi har fått litt hjelp og fått litt balanse litt sånn på ja. Framsteget på henne, så ja. Vi håper at det kan løsne ganske snart. Ja, utover høsten så blir det fine løp på det, er det ikke det? Det satser vi på. Ja, det er ikke noe spesielt å slite med? Nei. Nei, det er bare for å trene nok? Det er bare for å trene nok. Det var helt bra. Ja. For lykke til. Tusen takk. Helene Wiggen, du har med deg en stor, flott hest der, og den heter? Love & Sense. Ja, 3 år, er ikke det? Ja. Ja, du kjørte meg uvarlig tissig, men. Ja, og vind frommer. Ja, det er bra, tenk det da. Og først du roet seg og la seg ned, så trava deg fint. Ja. Ja. Det er ikke du som eier deg, eller? Nei. Nei. Harald kommer det. Ja. Er du som trener og kjører meg ellers, eller? Nei, jeg har kjørt noen ture med å hjelpe. Vi hjelper hverandre litt. Ja. Men du er litt fram for å trene litt mer? Ja. Ja. Det er ikke noe spesielt galt med? Nei. Nei. Så trava deg fint, tror du ikke det? Jo. Synes det. Du er fornøyd med deg så langt? Ja. Ja, 3 år bare og stor hest, så trenger meg litt mye arbeid antageligvis. Ja. Ja. Så hilsen Harald og ønsker en lykke til med hesten. Gjør det. Rolf Furehaug, ja. Du har en fin hest her. Kan du presentere hesten? Ja, han heter Even Alexander. Ja, og han er? Han er 5 år. 5 år, ja. Hva som skjedde som ikke har fått til start enda? Nei, det er bare så enkelt som at han har ikke sprunget fort nok ennå. Er ikke det, nei? Nei, vi har fått den liksom på 1,40. Ja. Det gikk han i fjor også. Og der har han liksom stagnert litt nå. Ja, så du får det neste giret? Ja, jeg har sett den til Veronica nå. Ja. Skal vi høre med Veronica da? Veronica, du har hatt den lenge, eller? Jeg har stått igjen for 3 måneder. 3 måneder, ja. Hva sier du da? Har den kommet da? Jeg har drevet og kjørt litt korte speeder, men jeg har kjørt mange sånne lange hit og sånn, men bare for å prøve å presse litt fort inn. Nå har jeg begynt å slope seg til litt, og så har jeg liksom bekket 30 noen gang nå. Ja, ja. Da begynner jeg liksom å løsne litt, men fortsatt så har vi litt igjen. Ja da, men sånn det bare er det. Men den virket veldig fin ute i banen her nå, var den ikke den? Jo da, jeg gjør det. Følte fint med? Ja. Ja, da får jeg ønske dere bare lykke til videre. Jo da, takk, takk. Reidar Seter, ja, du har med deg en hest som heter Stubboda. Hun er 3 år bare. Ja. Ja. Du så jo veldig fin ut i banen, er det ikke det? Ja. Du er fornøyd med den? Ja. Hva er stammen på den her? Nei, det er jo Modin da. Ja. Og Stubbnora. Ja. En mer som har gått til Endelø da. Ja. Du så jo veldig fin ut, så er det langt frem til start, eller? Jeg var mest her oppe til jeg var valgt og så kjørte oppe i Selbu. Ja. Lokalkjøring her på lørdag, da. Ja, det gikk fint da. Ja, det var med 3, og vi kjørte igjen før. Ja. Ja, det er en god begynnelse det da. Ja, det var jo fornøy. Ja. Er det vært noe spesielt med hesten som det bare får trene på? Bare, ja. Ja, finne nye gir. Ja. Ja. Er det i hvert fall temt hesten din, den stikker ikke av? Nei, det er ikke sånn. Ja. I hvert fall lykke til med hesten. Ja. Lykke til. Takk for det, du. Ja. Sirikit, ja, det har jo flott navn, og så er det at vi Vendel og faren er Modin. Modin var, ja. Ja. Ja, Helene, jeg får begynne med deg da. Hva kan du si? Er du som er sjefstrener? Nei, det er jeg. Jeg er jo sjefstrener. Ja. Ideen til jeg registrer står han. Hva er den? Du sa jeg var så sent født, så det regner jeg ikke med det var den som 3-åring, men så veldig fin ut nå. Ja, han har ikke til 3 år enda. Nei. Så det er bare 2-åring. Det er en bra 2-åring i hvert fall. Veldig god 2-åring. Ja. Hva kan du si om hesten da? Nei, hun har egentlig ikke... Ja, hun er jo ikke startet her ennå, men hun er nok på tur kanskje, ja. Hun travet deg veldig fint ut her da, synes jeg. Satt tilbake litt, og det var noen sånne infeksjon i kroppen her i fjor høst, og hun fikk så mye trent som hun skulle da, kanskje. At, men hun er trenet ok nå, ja. Ja. Så til høsten så er dere klare.
Det er mulig. Ja. Ja, så det har ikke vært noe spesielle problem med, bare fått trene på? Nei, vi bare gitt dem god tid. Ja, vi fikk litt av en infeksjon, men da er det vårt eneste. Det var veldig vanskelig å finne ut hva det var. Hun hadde feber og høy infeksjonsprøver, men hun hadde ikke noen andre symptomer, så vi måtte bare ta det med ro. 8 uker var vi på sidelinja i fjor høst. Dere har jo drivet litt med hest, så dere har litt erfaring. Så... Ja, vi bare venter. Ja, det er helt klart. Ja. Så ønsker du lykke til med hesten. Tusen takk, det blir til høsten det der. Ja, det er bra. Rubb og stubb, denne flotte hesten, og den skal ta rubb og stubb på banen. Ja, det er derfor jeg kalte den for rubb og stubb. Ja, han skal ta alt. Han må jo være litt optimist som driver med dette her. Ja, jeg må jo være. Ja, hva er stammen på denne her? Her er Spikeld hos Stubbnora. Ja, er ikke det bra blarslaget? Jo, Stubbnora var til nordlysvorten natt da. Ja, ja. Så hun ble skadet på en framfot da, så vi sluttet å kjøre med henne. Ja, det var fem. Fikk vært igjen 70 000 da. Ja, men denne her er 4 år, sa du? Ja, ja. Og hvorfor har ikke vært det som 3 år? Nei, du, jeg var for en sen egentlig som unge hest, og så var det ikke bare det, men jeg var selv, måtte vi ha skift hoft når den var 2 år. Ja. Så derfor så ble det litt mindre kjøring, også, men vi har kommet i gang nå. Det er bra. Han så jo veldig fin ut i banen her da. Ja, han gikk jo, han var jo på lokalkjøring her for 14 år siden opp i Selve, og gikk en 37. Oi, da er det ikke langt igjen. Nei da, men jeg tar det bare med ro, for at slaget jo er litt sen liksom. Ja. Så han er jo hos Stubbvinni, mor til en stiv kuling da. Ja. Hun er jo tante hans. Er det det? Ja, det er bra slag, morslag. Jeg vet det, stubbeslaget hvis det er det. Ja, ja, det. Ja, nei, men det er ikke noe, bare få lagt ordentlig marve på den. Så jo, så det er nå en veldig trening hver dag, den her. Ja. To siste årene, så at... Ja. Men vi har liksom bare ventet med den, så vi kaster den nå på, vi startet med den på lokalkjøringen da, og da hengte den liksom at de revet litt på den første lokalkjøringen. Ja. Så i konflikt med Nordland Martin da, så fant vi ut at vi skulle kaste den da. Ja. Og, men om det var det som har gjort det litt, det skal ikke jeg si, men han trengte tid, så ja. Jeg har litt travet med den, for at jeg fikk i hvert fall gode tilbakemeldinger fra Odd Arne Kjøsnes da. Ja. Det var en som kjører opp i Selby. Ja. Nei, så vi så den i banen der, så jo veldig fin ut da. Ja. Og spikerhester er litt herlig, og du merker det. Jo, det er jo det. Så ja. Det er jo begge den kan være, men nei, jeg liker den fra dag til dag. Liksom, ja, da får jeg ønske deg lykke til videre. Takk for det. Her står vi med en flott varmosvenst i sola her, blank som en sol. Hva kan dere si om denne hesten? Vi begynner med deg. Nei, så er den. Det var 4 år. Ja. Hva heter? MS Faye Friday. Ja. Og er etter? Magnetic Power, ja, og så kommer... Vassana SCR. Ja. Ja. Hva kan du si om hesten har fått lagt mye arbeid på den, eller? Nei, ja, så har jeg ikke haft den så lenge, da. Nei. Så... Fikk du året på januar. På januar, ja. Og så er det egentlig kun grunntrening, altså drevet med noe, altså nå skal vi begynne å komme inn til han Inge på litt hurtigkjøring og litt hurtigtrening, da. En gang for uka, 14 dager, da. Ja. Men så er jeg i banen her nå, det virker jo veldig fint, da. Ja, og traven var fint da, men så manglet vel litt, litt fart og litt kondis kanskje enda da, så ifølge en Melby da, så vi tar tid til å hjelpe litt og kanskje ikke noe starthest før til høsten igjen. Nei. Men hva er grunnen til at han ikke har vært i trening før da? Nei, jeg forstod det sånn på hun som oss kjøpte henne da, at det ble litt trøbbel med hun sært henne som 2-åring, og så ble hun ikke satt i trening der hun kom, og så... Ja, så derfor så ble hun legger den litt etter da. Så det har ikke vært noe skader eller noe sånt da? Nei, ikke noe skader. Nei, men da har du en fresk hest, er ikke det? Ja. Ja, og ser jo veldig blid og trevelig ut da. Ja, hun er enestående. Ja. Han Gunnar Gjerstad skryter fælt av faren, han hadde den, og det var en helt utrolig snill og fin hest, så blir kanskje en herre da. Ja, så det er han det, ja. Ja, så da får du lykke til med hesten. Takk for det. Takk for det. Elin Flatheide, her har du en rød fin hest som heter BB Terje. T. Ja, og denne her har vunnet lokalkjøringen, har jeg hørt. Ja, jeg har vært ute på 2 lokalkjøringer, og den siste vann igjen på 38-4. Så da har du meldt i løp nå da? Nei. Prøveløp og? Nei, ikke enda. Ikke enda? Nei. Nei, kan jeg kjøre her da med en gang? Nei, denne her flyger opp for deg 35 uten å bli svett. Nei. Da. Jeg så den i banen her nå, så jo veldig fin ut da. Ja, den ser veldig fin ut, og det skal jeg på den, så ja. Jeg tror jeg får det mye artig fremover med den her. Han er etter sterkere enn moden, er ikke det? Ja. Da forplikter du det da? Ja, det er det. Så traver ikke denne her, så skylder vi på deg. Ja, det... Vi er litt slarke med trening nå når det er ond og sånn, så... Ja, men det så ikke sånn ut da, så jo så spennende og fin ut da. Jeg har ikke sprunget noe siden vann på mai. Nei. Kjører treningsløypa med trøkkvogn. Ja. Skritten er for det meste. Det er fart nok i denne her, ikke det? Jeg har det. Jeg var litt sjokkert over at den skulle klare å gå opp til 30 da jeg var ute og startet for en
han var ikke, ja, var ikke sluttkjørt der, eller var han det? Nei, han sa ikke han som kjørte, nei. Nei, det var en fin hest, så ønsker jeg lykke til, og håper du starter på høsten i hvert fall. Takk skal du ha, ja, vi får se.